Vel møtt alle sammen, og velkommen til en norsk vikaners ukelogg. Ja, jeg valgte å kalle det ukelogg, og ikke ukeblogg, og ikke ukevlogg, av en eller annen rar grunn, men jeg tror vi bare sier at det er nok med ukelogg. Uansett, folkens, jeg tror det er på sin plass at jeg introduserer meg selv. Mitt navn er Maja, jeg bor i Norge, har bodd i Norge mesteparten av livet mitt. Det er vel foreløpig alt dere trenger å vite om meg, selv om jeg synes det er viktig at dere gjennom denne serien får lære mer om meg. Fordi det er meg denne her serien kommer til å handle om egentlig, men jeg håper at den kan bli litt mer. Utenom det så har jeg lyst til å fort beskrive og snakke om hva som er hensikten med denne serien og hva som er konseptet. Og dermed, folkens, så går konseptet som følger. Hver eneste søndag, etter beste evne, kommer jeg til å publisere en slik video som denne her, og hver episode kommer til å være en episode i serien En norsk vikaners ukelogg. Hensikten med denne serien, først og fremst, er at jeg kommer til å loggføre det jeg har gjort. Jeg kommer til å snakke om, og jeg kommer til å nevne de tingene jeg har gjort den uken som vikaner, og hvordan det har påvirket meg som vikaner og menneske, og min praksis sånn generelt. Ja, Kattis? Ja. Det der er katten min, han heter Rosin. I alle fall håper jeg at dere forstår poenget med denne serien. Og jeg holder muligheten å åpne. Enten kan dere stille spørsmål, eller så kan dere bare kommentere, eller så kan dere gi forslag til hva dere vil at jeg skal snakke om også, i tillegg til det jeg loggfører. Uansett, jeg har et par notater her, fordi at jeg har en god del ting jeg vil bare nevne. Fordi de første episodene blir litt sånn, det blir litt mange ting å snakke om som jeg har skrevet ned, og det blir i litt grove trekk, fordi det er liksom den første episoden, så slik blir det bare. Det første jeg vil nevne er at jeg har drevet og hørt på ganske mange lydbøker, og jeg har tatt fram denne boken som heter Wicca, A Guide for the Solitary Practitioner. Dette er en veldig kjent bok blant hedninger, tror jeg du kan si, vikanere og sånn, fordi altså Scott Cunningham er veldig sånn, han er en veldig god forfatter, og han er kjent for å lage ganske forståelig materiale. Og mange som begynner i Wicca tar gjerne og bestiller og leser denne boken. Og den går over ganske mange interessante ting for spesielt nybegynnere, men jeg vil si at det er likevel mange ting du kan lære selv om du også har erfaring. Jeg har også hørt på 2 andre lydbøker. Den ene heter Wicca Elemental Magic, og den andre heter Advanced Wicca, med litt sånn undertitler. Advanced Wicca er for folk som har mer erfaring og som klarer å ta inn mer informasjon, og Wicca Elemental Magic handler veldig spesifikt om heksekunst og dets forhold til elementene jord, vann, luft og ild. Og for meg så er det veldig interessant, fordi det er faktisk et annet punkt jeg har på listen min, og det er at jeg har jobbet veldig mye med elementene i det siste. Som vikaner så føler jeg at det er viktig å jobbe med elementene, fordi elementene finnes overalt i hele naturen, siden vi som vikanere har naturen som vår religion, holdt jeg på å si. Så er det da viktig å bli kjent med den, og være i kontakt med den. Og jeg har jobbet spesielt mye med vannelementet. Jeg kan komme tilbake til det litt senere, hvordan jeg har gjort det, eller hva jeg føler at det innebærer. Men det er først og fremst det at du er med elementene, du er i nærheten av dem, du behandler dem med respekt, du bruker ditt intuitive jeg for å også få bedre forståelse og lære mer om elementene, og dermed du kanskje lærer noe om deg selv. Grunnen til at jeg jobber med vann først nå er fordi at jeg liker vannelementet best i den forstand at jeg jobber mest effektivt med vann. Men de andre elementene er også utrolig viktige, så jeg kommer til å jobbe med dem også. Dessuten så vil jeg også nevne at det der med å jobbe med elementene, det er jo noe du aldri slutter å gjøre. Så hvorfor ikke gjøre det flere ganger? Dette her er ikke første gang jeg jobber med elementene. Jeg mener, jeg har jo vært vikaner i et par år nå, og det er noe du gjør hele tiden. Men som sagt, jeg kan komme tilbake til det litt senere i en annen video, eller i en annen episode. Jeg har også begynt med litt meditasjon, fordi at jeg tenker at det er fint å starte nyåret med å roe seg litt ned og samle tankene og kanskje ikke tenke noe i det hele tatt. Så det jeg har gjort for det meste i det siste er å stå opp, tenne på et lys, sette seg ved bordet faktisk, og bare lukke øynene og tenke kanskje, eller bare slappe av. Ja, litt slik en selv føler for det da. En annen ting er at jeg også har begynt å gjøre litt flere formler såkalt, altså jeg har begynt å gjøre mer heksekunst i praksis, og da har jeg begynt å eksperimentere litt grann mer med såkalt, jeg tror man kan si, la oss kalle det velstandsmagi, eller rikdomsmagi, altså det du vil på engelsk kalle prosperity magic. God levevilkår, penger, alt det der. Men jeg er veldig var på det da, fordi at det er den type magi, sammen med kjærlighetsmagi, så er det den type magi jeg er litt skeptisk til å bruke, fordi at
den har også litt negative assosiasjoner fra andre kanter, men da har jeg kommet frem til at det handler enda mer om ydmykhet, og at du ikke driver og spør om bestemte beløp, sånn som «Please, vær så snill, gi meg 1000 kroner». Det bare handler litt mer om det å tydeliggjøre din intensjon, og bare si at dette er min intensjon, dette er det jeg ønsker, men jeg forventer ikke nødvendigvis så veldig mye av gangen. Utenom det så er jeg egentlig bare veldig forarget over at NRK ikke sender Anno i år. Er det noen av dere som har sett Anno? Er det noen av dere som er store tilhengere av Anno og har sett alle de 3 sesongene som har vært? Si ifra nede i kommentarfeltet om dere er, og om dere er irritert, fordi jeg liker Anno. Anno er en helt genial reality-serie som de ikke sender i år, siden det var for få seere sist gang. Det er jo rett og slett sånn at de tar folk og setter dem inn i en tidsperiode som er litt mer sånn middelaldersk, og det er skikkelig spennende. Så det var alt jeg hadde å snakke om i dag, folkens. Hvis dere har noen forventninger til neste episode, eller dere har noen tanker om hvordan første episode var, så kan dere kommentere det nede i kommentarfeltet. Utenom det så har jeg bare lyst til å si takk for at dere så på. Jeg håper at dere vil se på neste episode og være med meg neste uke. Og innen den tid kommer, så vil jeg bare si vær velsignet fra My Pagan Life.